på oppgave 17. I disse regnestykkene er det med hele tall. Regn ut. 2 ganger 3 sjuedeler. 6 er å gjøre om heltallet til en heltallsbrøk, og så bare bruk vanlige brøkregler for å gange ut her. Så vi får 2 endeler ganger 3 sjuedeler, teller ganger teller, 2 ganger 3 er 6, 1 ganger 7 er 7. Og da var det ferdig. B. 4 delt på 2 femtedeler. Gjør det hele tallet om til en heltallsbrøk. Og del på 2 femdeler. Når vi deler på en brøk på en annen brøk, så snur vi brøk nummer 2 på hodet, og så ganger vi. Vi får 4 endeler, ganger 5 todeler. 4 ganger 5 er 20. Todeler. Og 20 delt på 2, det er jo 10. Og 4 delt på 2 femdeler blir 10. C. 7 åttedeler delt på 5. Ja, samme trikset som før. 7 åttedeler delt på 5 endeler. Gjør om til en heltallsbrøk. Neste. Gang de to, men snu brøk nummer 2 på hodet. Det er regelen for deling med brøk. Det blir 7 åttedeler ganger 1 femtedel. 7 ganger 1 er 7. 8 ganger 5 er 40. Det er da svaret. D. 2 tredjedel pluss 7. Ja, det er flere måter å gjøre det her på. Enklest er kanskje bare å slå det helt sammen og bare si 7 2 tredjedeler, så er vi ferdig. Ellers hadde det vært å gjøre om, så vi hadde fått 2 tredjedeler pluss 7 endeler. Bruk reglene for pluss når nevnerne er forskjellige. Denne skal utvides med 1, så det betyr at den skal stå sånn som den står. 2 tredjedeler. Vi kunne ha satt gange 1 gange 1 pluss, og så dette skal utvides da med 3. 7 ganger 3. 1 ganger 3. Ja, da får vi da 2 pluss 7 ganger 3 er 21. Tredeler. Som er 23. Tredeler. Finn det tallet som er litt mindre enn 23 som kan deles på 3. Det er jo 21. Og 23 minus 21 blir 2. Så vi får 7 hele. Og 2 tredeler. Eller eventuelt, altså 23 tredjedeler. Den enkleste måten når du plusser sammen et helt tall og en brøk, det er jo rett og slett bare å sette hele tallet foran brøken, så er du ferdig med oppgaven. Hvis det er minus, så blir det en litt annen historie. Men vi har ikke noen oppgave her med minus. Ok, oppgave 18. Gjør brøkene under om til desimaltall og prosent. Der det er nødvendig, så runder du av til 3 desimaler og oppgir prosenttallet med 1 desimal. A. 2 tredjedeler. Ja, metoden her er jo rett og slett deling. 2 delt på 3. Og 2 er for lite til å deles på 3. Det finnes ikke 3 gangen, så det blir 0 komma. Det blir 0 under her, tar minus. Og for 2, så pløpte den en 0 fra himmelen. Husk på at her kommer komma. Hva slags tallet som er litt mindre enn 20 som finnes i 3 ganger, det er 18. Og 18, 3 må vi gange med 6 for å få 18. Da tar vi minus her. Nå får 21, 18. På 6 der. Og sånn fortsetter jeg da i det uendelige. Vi må ta med 6 desimaler først. Nei, 4 desimaler først, så kan vi runde av. Så er det da regelen for avrunding er jo at hvis du skal runde av til 3 desimaler, så ser du på de 4 første.
den fjerde desimalen fortelle om tallet her skal stå sånn som det står, eller om det skal bli en høyere. Så hvis det tallet som står som fjerde desimal her er 5 eller mer, så må det der bli en høyere. Så hvis skriden er tilnærmet lik 0,667 på den. Så skal vi da til prosent. Da er det bare å gange desimaltallet med 100. Det var 0,667 gange 100. Når man ganger med 100, så flytter man komma to plasser mot høyre. Så vi får 66,7%. B. Så det her er da de to svarene på den oppgaven. På B, 6/7-deler. Vi må igjen til å dele her. 6 delt på 7. Det blir jo 0, noe. 0 minus 60. Så har vi da 56 som finnes i 7-gangen. Det er 7 ganger 8. Det er minus på 28. 35 finnes i 7-gangen. Det er 5 ganger 7. Da er minus igjen på 50. Da har vi 49 i 7-gangen, som er 7 ganger 7. Trekker fra, får et ett-tall. Det blir 0. Trekker fra, så får vi 10. Nei, sorry, jeg måtte. Der skal det være 10 og 7. Og deretter 3. Da skal vi se. 30, 28, 7. Da får vi 4. 2. 14. 60, og så gjentar det seg. Vi har 2. Så det her er der 0,142857, 0,142857. Skal vi runde det her av, og det rundes av til 0,857. Som er det samme som 85,7%. Det var da løsningen på oppgave B. Selv om det var litt rot i utregningen, så er det det som blir svaret. Ok, vi fortsetter på neste side.